Bartolomeo. Du blir helt av stemningen. Musikk, vet du. Forandrer stemningen totalt. Og jeg forteller jo bare vits, altså. For det er jo ikke alltid like avansert. Men, hvis du for eksempel setter til litt jazz, så kan jo vitsene få en helt annen tone, sant? Og mye mer sånn akademisk og intellektuell karakter. Initiativ når de mener initiativ. Noen sier prosjektor når de mener projektor. Noen sier regissør når de mener regissør. Noen sier massøse når de mener prostituert. En kompis av meg så ut som han ikke hadde det så bra. Jeg bestemte meg for å følge etter han par ukers tid uten at han visste det. Nå har han fått diagnosen paranoid. Å være eller ikke være, det var strengt tatt to spørsmål. Min kone ville piffe opp sexlivet vårt, så hun kjøpte en buttplug. Jeg sa buttplug, my ass. Her kan du ta og stoppe langt opp i rave. Ikke ta narkotika, sa min mor til meg. Det er far og jeg trenger resten i helgen. Jeg gikk inn i en butikk, og en hyggelig jente kom bort til meg og spurte: ser du etter noe spesielt? Ja, sa jeg. Jeg ser etter en nynazist i burka. Det er jo litt spesielt. Bekymret her forleden. Jeg synes jeg kjente en klump på den ene testikkelen. Så jeg gikk til legen. Så viste det seg at det bare var den andre testikkelen.